er Gustav Nilsen og Jonas Ingebergland. Yes. Da vi kommet dit. Da vi kommet dit. At vi denne uka har vært i Serbia for å spise... Gulpene, det litt tidlig. Ja, fytti helsike. Og det da en slags manndomsprøve der. Ja. Og det var da om å gjøre å få ned fire typer dyretestikler på kortest mulig tid. Og det mer testikkel enn man skulle tro. Ja. Og hva var motivasjonen din, Jonas, for å bli med på det her? Nei, jeg vil bare være på TV, ja. Jeg prøver å få draget på en dame som ikke bor i Oslo, så jeg må være på TV for å prøve å sjekke den opp. Så det derfor jeg var på kommekamerat og alt det greiene der, sånn, bare sånn, for å vise deg hvor kul du er, da. Ja, ok. Du har ikke fått napp enda? Nei. Nei, jeg tror ikke. Det akkurat det med testikkelspissing var kanskje ikke så god idé, for når du ringte, der, har du lyst til å være på senkeventuellen? Jeg bare, ja! Med en gang, og så bare sånn, hva skal vi gjøre forresten? Nei, men da er det for sent å spørre oss, så la det ikke. Gustav, du har jo dame. Hvorfor i all verden ble du med? Ja, altså, jeg jo bare generelt veldig opptatt av Serbia. Ja. Det synes jeg spennende. Ja. Nei, jeg og Drillo, vi har en sånn klubb, vi møtes også. Ja, nei, Serbia er veldig, veldig spennende. Det 77.474 kvadratkilometer. Høyeste fjellet. Det Midsor. Det 2169 meter over havet. Så det driver jeg med på fint, ja. Ja, jeg er ikke så god til å imitere. Jeg kan bare imitere hodet til Geir Lippestad. Ja. Flink du var. Men gutter, altså, vi skulle da spise testikler. Testiklene ble prøvd i fire forskjellige typer. Mm. Det var okse, vilsvin, bukk. Som jo en personlig favoritt. Mm. Ja. Og geit. Ikke minst. Ja. Hva var din testikkelfavoritt? Okse. Okse, ja. For den var først, så da... Da trodde jeg fortsatt... Da hadde jeg fortsatt håp om at dette her skulle gå helt greit. Ja. Så det var den beste opplevelsen, vil jeg tro. Men det var jo sånn... Det var jo overraskende jævlig, for jeg hadde jo en slags sånn formening om at det er bare mat, men det var ikke det. Du var like bleik, Gustav, etter opptaket. Hvordan var det her? Altså, det var jo helt forferdelig, og når jeg liksom prøvde å forklare venner hvor fælt det var, hver gang jeg begynte med det, så har jeg jo skjønt at det har blitt i sånn store hersen. Det er jo helt, jeg klarer nesten til å tenke på det uten å brekke meg. Ja, men det var helt, det var helt umulig å ikke brekke seg. Det er helt sikkert. Fra lufta til disse dere... Lufta er lukta, det er dialekt. Ja, jeg skjønner ikke. Jo, men lukta var spesiell. Ja, det var ikke bra. Det må sies altså at disse testiklene, de ble servert i natura, uten noen form for krydder, og det var det eneste vi hadde å skille ned med, det var lokale brennvinne rakia. Ja. Men takk Gud for rakia. Men det var omtrent like vondt, det var problemet. Det var omtrent like vondt som disse ballen. Det var sånn der pest eller cola-feeling. Det var en veldig, veldig sær guttetur til Serbia. Det var det det var. Skal vi rett og slett bare se det? Ja, vi gjør det. Vi må se hvordan det gikk da vi konkurrerte i testikkelspising i Serbia. Endelig så er vi på den serbiske landsbygda utenfor byen Gornji Milanovac. Her skal vi sette til livs en haug med baller. Ja, deilig. Testikkelspising på høyt nivå. Jeg gleder oss, gjør ikke det? Ja, det tror jeg er litt av begynnet egentlig for lokalpressa å ha stilt opp. Ja. How are you? Should we... Bread and salt. Oi. Mm. Salt og søtt. Ja. Hva tenker du om at vi har reist helt hit for å putte testikler i... Jeg føler at jeg gjør... hva som helst, for du på TV. Er du så gutt da? Led han. Thank you. Serbia har en stor og stolt tradisjon for testikkelspising. Hvert år arrangeres World Testicle Cooking Championships, hvor folk fra hele verden kommer for å nyte ulike testikler, proppfulle av testosteron og andre helsebringende effekter. Hello. Wow. Ballejusen bare redd her da. Is that balls in there? This is balls in there. Mm-hmm. Yeah. Oh yeah. Wow. Og se. This is balls in the fat. This is balls in the fat. Harald, har du sånn... Har du sånn brekning? Sorry. Men
do wife think about the balls? I think she likes balls more than me. Well, if you need good sexual life, yes, you must taste this. Yeah. Understand? Excellent good, very good testicle life. The winner of the championship, winning trophy. Den jo verdt å kjempe for. Ja, jeg merker at jeg har lyst til å legge inn en innsats nå. Så. Da det bare å gå og lade opp hvordan man nå ender. Thank you. See you. Altså, vi så jo at Harald drakk seg med en gang de åpnet den der gryta. Så... Gustav, han var helt blekk, han. Han var så helt, var helt kritthvit. Ja, altså, jeg tenker at i det jeg setter meg til bord skal jeg liksom se for meg Hellstrøm. Ja, dette. Dette den beste maten jeg vet om. Dette den beste du får i Serbia. Men la oss bare få det overstått. La oss bare ikke sånn der, sitte og kose oss med maten. La oss bare få peise gjennom det, altså. Det her. Kom igjen, boller. Ja, dette holder vi. Du skjønner at det noe litt spesielt vi skal ete når det 40 lokale som står og ser på rundt oss. Ja. Her kommer det. Ok, Harald Renneberg. Fokus nå. Fokus. Ja, ja. Herregud. Det jo fint at de legger ting sånn. Hæ? Skal vi ha... What? Skal vi fingre? Are you kidding me? No. Well. I konkurransen får deltakerne servert testikler fra okse, vilsvin, bukk og geit. Alt skal spises opp, og laget som samlet bruker kortest tid vinner konkurransen. Nå må vi bare dette happy face. Dette helt greit. Jeg håper den første litt liten, ass. Ikke den største første. Du klar? Ja. 1, 2, 3. Den her ser helt jævlig ut. Ok, det ser som lepe seg. Hvordan smaker det? Smaker som lepe seg. Jeg innbyr meg at det smaker lepe seg. Det var faktisk... Det var bare syken. Dette var... Du klar? Sov stor bit da. Sov stor bit. En. Mamma som distekokker. To. Tre. Tre. Du fader, ass. Altså, jeg bare føler at det virkelig så langt utenfor komfortzonen at det helt... Det mør, da. Det må si at positivt, det mør. Nå du kjempeflink. Tenk at det kjøttkaker selv, da. Du elsker kjøttkaker. Jeg elsker kjøttkaker. Tenk deg når du var liten, Gustav. Og moderen hadde jeg slått på kjøkkenet og... Dette kjøttkaker. Nei, helvete. Hva det for noe? Den ser jo helt brutal ut. Ja, vi må begynne, klokka går. Ok, vi må kjappe oss her. Ja, jeg må si. Disse serberne, når de kommer til ordentlig balle, det ingen som slår dem. Og her litt sånn hår. Nei, det i så fall håret til kokk. Jeg har fått et tips. Hvis man smiler når man spiser, så skal det hemme brekningene. Hva sånn Leif Juster-parodi? Jeg klarer ikke å kontrollere på hånden. Nei! Det bare jeg som ikke... Hvor det kom. En pokalen har jeg så utrolig lyst på. Den trepinnen med pikk. Japp, ferdig. Ok. Mellomstor. Det er svært nå, altså. Det er mektig, altså. Dette her er mektig. Baller er mektig, det visste jeg ikke. Hvilken baller vil du ha? Nei, nei! Jeg tror ikke Harald får i seg der. Jeg håper ikke, ass. Nei!
Men der kom lokal-TV-at da. Velkommen til denne spesialsendingen. 1,5 timers ballespising. To helt ukjente komikere fra Norge spiser testikler. Ekstra, ekstra. Sånn, oi! Nei! Hva var det for noe? Nei, nei, nei. Helsike skit. Helvete! Nei. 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 Kan jeg bare fortelle? Se på det der. Hva det pung? Det punghud? Siste balla. Siste balla i Serbia. Jonas, dette går jo ikke. Nei, det gjør ikke det. Dette går ikke, rett og slett. Skal vi kaste inn håndklær, er det du mener? Det kan man jo si med en gang at det der, den der pungen der, den får jeg aldri i meg. Jeg ser et slags lys i tunnelen, altså. Jeg ser at vi her. Kom igjen, bli ferdig med siste nå. Kapp deg. Det går for tid, kom igjen. Nå biter. Nå, tygg fort. Ja, du ferdig. Ha spist den. Det imponerende. Det må jeg... Det må jeg bare berømme dere for. Ja. Det stod ikke på innsatsen her, altså. Ja, dere ga alt. Det. Nei, vi har på en måte fått i oss sperm fra 4 forskjellige dyr, men vi har ikke sugt dem. Nei, det noe med. Nå, kjære karer, det jo dette troféet det står om. Ja. Vi har en del yngre seere, Harald. Ja, skal vi ta den? Ja. Vi kastrerer pokalen, men dette det det står om. Dere, har dere en god følelse, eller en dårlig følelse? Jeg ble jo kvalm bare så dette klippet her nå. Jeg tror ikke vi har gjort det bra, altså. Det som kom litt dårlig fram fra det var at jeg spiste kanskje i hvert fall en hel av de testiklene til Gustav. For han var litt sein, og de gikk jo på tide her. Så... Ja, det bra. Vi får se om det holder. Ja, vi hadde et jevnt sig, så jeg hadde en rimelig god følelse på det. Ja, det var bra. Vil du ha sett deg på den her igjen? Jeg har en god følelse. Ja, da. Da øyeblikket kommet. Vi skal kåre en vinner. Hvem flinkest til å spise testikler? Det Gustav Nilsen? Og Jonas Kinge Bergland. Eller det Thomas Numme eller Harald Bieber Rønneberg? Vi setter over til vår dommer og testikkelkokk, Ljubomir Erovic. One team have 46 minutes. The second team have 37 minutes. But the winner is... What do you know? What do you think? Thomas and Harold. Thank you. Helvete! Bra jobba! Bra jobba! Jeg vet ikke om det bra. Godt kastet! Programmet til å vinne! Thomas! Ja,